Sendingen presenteres av RTS. Velkommen til Gullkysten. I dag skal vi snakke om en næring som alltid har vært viktig for Gullkysten, nemlig fiskeriene, og vi har med oss fiskeriministeren selv, Harald Tom Nesvik. Velkommen. Takk for det. Først, hva ditt forhold til Gullkysten? Det jo hele livet mitt. Jeg jo født på Gullkysten, født i Ålesund. Jeg har tatt min utdannelse der, og jeg har selvsagt bodd der oppe, og jeg har også jobbet der oppe, før jeg har tatt min tur ned til Oslo for å se hvor jeg bruker pengene vi skaper. Ja, for mye av verdiene vi skaper i Norge kommer jo fra fiskeri og oppdrett. 99 milliarder kroner i fjor, 71 fra oppdrett og 28 omtrent fra de vanlige fiskeriene. Vil det vokse videre? Ja, det kommer til å vokse videre. Både fordi at vi kan, og fordi at vi vil. Også fordi at vi må. Ja. For i 2050 så forventer vi faktisk at det skal bo mellom 9 og 10 milliarder mennesker på jorda, og de må ha mat. Ja. Vi har forbrukt landjorda sitt areal til å produsere det vi kan gjøre der. Nå og resten må vi rett og slett ta fra havet, og sørge for at vi utnytter de mulighetene som ligger der. Det sto noe i det materialet jeg fikk også om antallet måltider som disse volymene tilsvarer, og det er noen millioner. Ja, altså hver eneste dag så eksporterer vi fra Norge 37 millioner måltid mat. Så de som snakker om at Norge må bli mer selvforsynt med mat, de tror jeg skal se litt på statistikkene. Det er ikke bare potet og grønt vi trenger den fantastiske maten som vi henter fra havet også. Målt i verdi så er altså oppdrett suverent størst, 71 milliarder. Du burde vel egentlig vært kalt oppdretts- og fiskeriminister, da? Ja, men nå er det slik at jeg nettopp har fått ny titel, slik at jeg nå har blitt faktisk fiskeri- og sjømatminister, nettopp for å fange opp det spennende i det som jeg jobber med. Det er ikke bare fiskeri, det er oppdrett, det er handelsavtaler, det er forvaltning og så videre. Og det er viktig at vi også viser gjennom det når vi er ute internasjonalt og jobber. 99 milliarder i fjor, og så passerer vi 100 i år. Ja, vi skal passere 100 milliarder i år. Jeg sa i fjor at jeg hadde et mål om 100 milliarder i fjor. Det rakk ikke, så da måtte jeg ta et år til. Nettopp, nettopp. Men dette er verdi. 60% opp på 5 siste årene. Men volumet har kun økt med 10%, og det bekymrer deg litt. Ja, så vi skal også ta opp volumet, for det er jo volumet vi spiser, det er jo fisken vi spiser. Og det er pengene vi bruker for å betale foran. Og det skal vi få til. Jeg skal gå i gang nå i høst med å få på plass ny vekst i årene som kommer når det gjelder oppdrettsnæringen, altså havbruk. I tillegg så har vi igangsatt fiske og gitt konsesjoner til å fiske etter nye arter som mesopelagisk, altså det vil si pelagiske fisker som befinnes i vannsøyler fra 200 meter og nedover. Vi holder på med krill nede i Sør-Ishavet. Det er også det som er det fine med fiskerinæringen på Gullkysten, det er at de ser ikke bare på sine nære områder som sin arena fisker på. De bygger store båter, de bygger effektive fartøy og kan reise langt ut for å hente den fisken, slik at vi kan skape arbeidsplasser hele året, og ikke bare den korte sesongen som fisker inn og gyter. Fra ekvator og inn i Polhavet, for å si det sånn. Men det er en annen ubalanse i dette fiskeregnestykket som jeg tenkte jeg skulle spørre deg litt om. Altså fiskeriene ute i havet, de står for 60% av volumene, får kun 28 milliarder igjen for det. Oppdrett står for 40%, men får 71 milliarder igjen. Hvordan forklarer du det da? Altså, utnytter vi villfisken, for eksempel torsken, for dårlig? Burde vi foredle mer? Det er flere grunner til det. For først så er det mindre betalingsvilje, for eksempel, knyttet til sild og makrell enn du betaler for en laks, for eksempel, i et eksportmarked. Torsken er relativt godt betalt, det samme er jo hysa, litt dårligere betalt for seien igjen. Så det er jo hva markedet er villige til å betale, men jeg er helt åpen på at vi må bearbeide mer fisk i Norge. Vi må skape mer verdier ut av den fisken som vi har tilgjengelig. Vi må skape enda flere arbeidsplasser. Og så er det også mye bedre for miljøregnskapet vårt. Hvis vi kan bearbeide den i Norge, så sender vi ferdigvareprodukter ut. Så kan vi bruke restråstoffet til å lage andre produkter. Vi kan bruke innmat som kan produseres drivstoff, blant annet til trailerene våre, til båter. Vi kan bruke rygger og hodet, så vi kan lage andre produkter, fiskemat, vi kan eksportere hodet til Nigeria, som er et viktig marked for det, og vi kan tørke ryggene og bruke ryggene til andre ting. Så her er
et vel av muligheter vi kan gjøre, og det er jo nettopp fantasien som på mange måter er begrensningen vår. Vi skal utnytte andre ressurser også i havet. Sjøpølse, vi skal inn med kråkeboller som er blitt god butikk, et cetera, et cetera. Så vi har masse å skape verdi av. Tang og tare, kjempeprodukt. Medisiner, krydder, utrolig hva vi kan hente ut av havet. Og framtidens løsning på medisinske utfordringer, det tror jeg også vi finner i havrommet. Mm. Jeg skjønner du brenner for dette her. Der var det mange gode ideer. Jeg håper det sitter noen der ute som fanger opp en av de og kan starte en ny bedrift. Da. Men går det an å bidra på noe vis til at det blir virksomhet rundt disse gode ideene? Altså, det gjør det. Vi bruker veldig mye på forskning på disse tingene. Vi har et fantastisk forskningsinstitutt som heter Nofima, blant annet, som er med og bidrar. Vi har enkeltbedrifter som gjør det. Vi har skattefunnordninger som regjeringen har lagt veldig vekt på. Ikke minst så bruker vi veldig mye på forskning og utvikling. Vi har forskningsinstituttet, vi har mange aktører. Det vi som politikere skal gjøre, vi skal legge rammebetingelsene og gi mulighetene. Og så er det gründerne og bedriftene som utvikler dette her nå. Mm. Fordi at jeg tror at ved å gi disse aktørene muligheten, så kommer også arbeidsplassene og også verdiene. Hvis det en ting som er sikker på langs guldkysten i hvert fall, så er det at de klarer å skape verdiene og verdier for fremtiden. Du har selv jobbet i Sølvtran, som er verdens største brønnbåtrederi. Og du fortalte nettopp at verdens nest største brønnbåtrederi ligger også i Ålesund. Så her fikk jo noen på et eller annet tidspunkt en veldig god idé og bygde opp et firma. Det må vi se mer av. Hvordan kan næringen, hvordan kan politikere også bidra til at det skjer? Ja, det er å skape rammevilkår. Det er å sørge for at det er kompetent arbeidskraft. Det er å sørge for at vi ikke straffer gründeren, men vi løfter frem gründerne. Mm. Vi sørger for at det er tilgjengelige ressurser når det gjelder forskning, utvikling, garantiinstitutt, som vi blant annet også gjør for at man skal kunne bygge båtene også i Norge og ikke i utlandet, som en del gjør. Og det er klart det at men det viktigste er jo at vi løfter frem gründerne våre, personene som vil skape noe, og gi dem muligheten til det. Og da tror jeg det, og det må jeg bare si fra mitt synspunkt, så synes jeg det litt rart da, i nabolaget så jubler man om noen vinner i lotto. Og så er det enkelte plasser man myser litt og lurer på hva galt han har gjort, han som har skapt disse arbeidsplassene og tjent pengene i bedriften sin. Vi må gjøre det motsatte. Her må vi sørge for å løfte frem gründerne våre og få enda flere av dem, og sørge for at vi løfter dem frem så jeg kan skape disse arbeidsplassene som vi skal leve av i fremtiden. Mm. Du nevnte nye fiskesorter ute i havet, men kan man tenke seg også nye oppdrettsfisker? Vet at det gjøres jo nå forsøk eller oppdrett på kveite, for eksempel, på sør på Gullkysten i Stavanger-området? Ja, altså, man har jo prøvd på forskjellige typer arter. Mm. Du har torskeoppdrett som man hadde en sånn en sving på en liten stund, og så datt jo det litt grann vekk når man fikk store bestander i Barentshavet tilbake, blant annet. Mm. Du har hatt på piggvar, som vi har forsøkt med. Vi har kråkebolleoppdrett, der vi plukker kråkeboller og fôrer dem opp i anlegg for å få rogna tilbake, så vi selger til Asia. Fantastisk godt for øvrig. Mm-hmm. Jeg har spist opp til flere av dem. Mm-hmm. Og det er klart det at det er nettopp det å se på disse artene, men da må du ha tilpasset fôr. Du må sørge for at du har teknologien, du må sørge for at du har kompetansen, og noen som er villig til å investere. Og det er disse tingene vi må sørge for å ligge der. Mm. Det heter at utfordringer skaper muligheter, og det er noen utfordringer i fiskeri- og sjømatnæringene også. Miljøspørsmål for eksempel knyttet til oppdrett, avfall fra fisken, sykdommer som lakselus. Hvordan skaper en bærekraftig oppdrettsnæring? For det første så skal vi som myndighet legge til rette et regelverk som sørger for at det kommer på plass. Vi stiller strenge krav til utslipp fra et anlegg, blant annet. Vi stiller krav til at hvis ikke du har kontroll på lusa og er under et gitt nivå, så får du ikke vokse. Da må du til og med ta ned produksjonen din i fremtiden gjennom det såkalte trafikklyssystemet som vi har. Mm. Vi har gründere som nå vil se på om de kan bruke nettopp den næringssalta. Ikke glem det, næringssalta som er under oppdrettsanlegget. Og det kan du også bruke faktisk som gjødsel. Du kan gå frem med andre arter, du kan gjøre det i kombinasjon med skjelloppdrett og med tang- og tareoppdrett og så videre.
Det et vel av muligheter som vi kan gjøre det på, og vi skal sørge for at fotavtrykket, altså all næring har fotavtrykk i naturen vår, og vi må sørge for at det fotavtrykket er lavest mulig. Oppdrettsnæringen er en næring som er veldig bra i så måte. Man jobber veldig bevisst når det gjelder det med avlusing og sørge for at fisken har lite lus, fordi at det har med fiskevelferd å gjøre blant annet. Vi må ta vare på fiskens velferd og fiskens helse, og så må vi se på ulike måter vi behandler dette på, slik at ikke noe slipper ut i naturen. Mm. Og disse tingene, det har jeg veldig stor tro på, det kommer man til å løse, fordi det er alt for dyrt å ikke løse det. Snakkes om oppdrettsanlegg på land, snakkes om oppdrettsanlegg langt ut i havet som deler av skip. Hva har du mest tro på, tør du å si det? Ja, vi kommer til å få en kombinasjon. Vi kommer til å få noen som lykkes på land. Vi har utviklingen av det vi kaller for rasanlegg, altså resirkuleringsanlegg og så videre, som vi henter vann fra havet opp i anlegget og renser vannet. Vi kommer til å få noe som er landbasert. Vi kommer til å få noe som er veldig langt til havs. Så kommer vi til å få de aller fleste, så ligger der de ligger i dag. Og der kanskje de beste lokalitetene kanskje skal få lov til å bli litt større, for vi ser hvordan vi gjør det med. Og slik at kanskje der det står aller tettest med anlegg, at kanskje det skal bli noen færre. Men ikke at du må ta ned produksjon, men kanskje du må flytte litt på det. For det er viktig at vi tar vare på naturen, og vi tar vare på havet rundt oss. Vi må snakke litt til slutt om brexit, og de problemene den kan skape for vår fiskeeksport. Hvordan vurderer du den situasjonen i øyeblikket? Vi er så godt forberedt som vi kan være. Vi som myndigheter, vi har hatt forhandlet med britene blant annet om å ha på plass gode overgangsordninger. Så er problemet på dette tidspunktet her i dag i hvert fall, så vet vi lite om blir det en hard brexit, blir det en avtale, men sannsynlig så går det mot en hard brexit. Og vi har da gode avtaler i en overgangsfase, men spørsmålet er hva skjer etter den overgangsfasen? Da må vi begynne å forhandle nye avtaler. Vi vet ikke hva som skjer med logistikken. Altså, blir trailerene våre som skal frakte fisk for eksempel til Storbritannia, blir de stående i Frankrike og ikke kommer gjennom tunnelen? Vi har løst det som vi kan fra vår side. Men så er det alltid noen uklarheter som alltid vil kunne dukke opp på et senere tidspunkt. Men vi er så godt forberedt som vi kan. Og derfor så reiser jeg også til Storbritannia for å ha møte med min kollega, som heter George Justice, som jeg har hatt flere møter med tidligere, og jeg har god tro på at vi skal finne en god løsning. Vi har tradisjonelt sett hatt god handel med Storbritannia, det er det fjerde største markedet vårt, og vi skal finne en løsning på det, sammen med næringen, men vi må være forberedt på noen overraskelser underveis, men sånn er livet. Skal vi våge en spådom her og nå, at gullkysten kommer til å leve av fisk i noen år til? Gullkysten kommer til å leve av leverandørindustrien som skal levere til sjømatnæringen og fiskerinæringen. Vi skal ha en rekke forskjellige typer næringer langs gullkysten. Det er en ting som er helt sikkert. Gullkysten er kommet for å bli, og den skal vokse. Tusen takk skal du ha, Harald Tom Nesvik. Vi kommer tilbake med nye temaer, nye fjes her i gullkysten, så det er bare å følge med på MSU. Sendingen presenteres av RTS.